Velkommen. Litt lang morgenstund, men velkommen hit til årets første, høstens første Noket-frokost. Jeg heter Gard Sandaker Nilsen og skal lede oss gjennom denne lille morgenstunden. Og jeg er kommunikasjonsdirektør i Noket. Dagens møte handler om tillit i høyere utdanning. Og bakgrunnen er at flere har tatt til orde for at det trengs en tillitsreform i høyere utdanning. Men hva mener vi egentlig med tillit? Og hvem sin tillit snakker vi om? Og det er nok varierende ut ifra hvem man spør, og det kommer vi tilbake til senere i frokostmøtet. En del av NOKUTs oppdrag er å bidra til at samfunnet kan ha tilliten til kvaliteten i blant annet norsk høyere utdanning. Så dette er noe vi er mer enn gjennomsnittet opptatt av. Og for å sette tillit og styring og det norske systemet litt i sammenheng, så skal analysedirektøren vår, Ole Jakob Skodving, si litt mer om systemet og hvordan det legger til rette for at folk kan ha tillit til kvaliteten, og hvordan systemet bidrar til at universitetene og høyskolene har autonomi og et handlingsrom til å styre. Vær så god. Takk. Takk skal du ha. Dette var helt nytt å få høre applaus når jeg sitter på hjemmekontoret her i lang, lang tid. Men i dette frokostmøtet så stiller vi tre overordnede problemstillinger. Hva slags styring legger til rette for at høyskolene og universitetene kan tilby utdanninger av best mulig kvalitet? Hvordan er egentlig den faglige autonomien til utdanningsrådene i dag? Og er det behov for en tillitsreform i høyere utdanning? Jeg kommer ikke til å gi noen fasitsvar, det tror jeg er helt umulig, men jeg skal prøve å belyse dem og drøfte dem på en best mulig måte. Så hva slags styring legger så til rette for at de høyere utdanningsrådene kan tilby utdanning av best mulig kvalitet? Her vil jeg starte med å gi en beskrivelse av den historiske utviklingen av myndighetenes styring av UH-sektoren. Og hovedtendensen er en utvikling fra en stor grad av detaljstyring av de høyere utdanningsrådene til mer og mer overordnet styring av institusjoner med relativt høy grad av autonomi og akademisk frihet. Og her kan vi skille mellom før og etter kvalitetsreformen. Og også er Bologna-prosessen, som kvalitetsreformen faktisk er en del av. Og hva var så da formålet med kvalitetsreformen i 2003? Kort og veldig overordnet kan vi si at hovedintensjonene i kvalitetsreformen i forhold til kvalitet i høyere utdanning og styring inneholdt følgende elementer. Systematisk kvalitetssikring og etablering av et kvalitetssikringsorgan 1. januar 2003. Det ble da Nasjonalt organ for kvalitet i utdanning, som da er oss, NOKUT. Det innebar at vi innen høyere utdanning fikk system for tilsyn, akkreditering og evaluering. Et annet viktig punkt var bedre oppfølging av studenter gjennom nye former for studentveiledning, oppfølging av blant annet gjennom da individuelle utdanningsplaner, evaluering av måling av studentenes vurdering av kvaliteten på studieemner og program. Og intensjonen var å få flere til å gjennomføre studiene med økte læringsutbytter. Det ble også innført en mer resultatbasert finansiering av høyere utdanning og forskning. Og i tillegg ble det, som alle vet, som et ledd i Bologna-prosessen, implementert en ny gradsstruktur. Vi fikk bachelor, master og PhD. Så siden implementeringen av kvalitetsreformen så kan vi grovt sett si at Kunnskapsdepartementet har styrt de høyere utdanningsrådene gjennom lov, gjennom statsbudsjett og tildelingsbrev, styringsmøter og dialog, det er kanskje det viktigste, samt etter hvert også gjennom individuelle utviklingsavtaler. Så er spørsmålet, har intensjonen med kvalitetsreformen blitt realisert? Og basert på selve evalueringen av kvalitetsreformen, som kom kanskje litt tidlig, men også gjennom senere forskningsrapporter og mer erfaringsbasert kunnskap, så vil jeg driste meg til å si nei i forhold til kvalitet i utdanningen, tja i forhold til styring av universitets- og høyskolesektoren, og til en viss grad ja i forhold til autonomi og akademisk frihet for de høyere utdanningsrådene. Men det er viktig å understreke at myndighetene har benyttet en rekke ulike styringsverktøy etter implementering av kvalitetsreformen for å videreutvikle norsk høyere utdanning, og søke å oppnå flere av kvalitetsreformens intensjoner.
Så i fortsättning därför försöker man på att belysa vilka mekanismer myndigheterna har benyttet för att styra och höja kvaliteten i UH-sektorn efter kvalitetsreformen. Och här kan vi skilja mellan minst fyra olika mekanismer eller verktyg som regeringen har benyttet. För det första så har de initierat diverse processer för strukturella ändringar i universitets- och högskolesektorn. Här startade det med SAK, alltså samarbete, arbetsdelning och koncentration, som var frivillig. Så tog man en S på, så det blev SAKS. Då fick man sammanslåing i tillägg. Och så kulminerade detta med strukturreformen i 2015 och implementeringen av denna. Och den sista nämnde var en, det vi kallar en tvungen fusion, medan de andra var mer baserat på frivillighet. För det andra så har myndigheterna stadig gjort ändringar i finansieringssystemet. För det tredje så har man fått införing av individuella utvecklingsplaner i dialog med den enkelte UH-institution. Och för det fjärde så har det skrivit en räcke stortingsmeldinger om bland annat kvalitet i 2016-17, internationalisering, arbetslivsrelevans och nå senare styring. Samt att man har långtidsplaner för forskning och högre utbildning. Tidigare så var högre utbildning lite i parentes, men det blir stadig mer trukket in i långtidsplanen. Och vi kan ju se att skriving av stortingsmeldinger och långtidsplaner för att utveckla kvaliteten och styring av utbildningen, det ses på som mer en soft styrning av sektorn. Så det fjärde virkemedlet är ganska soft. Lite om strukturreformen, alltså mitt tidigare favoritämne jag jobbat i NIFU, det var fusioner, så därför blir det lite strukturreform här. Och strukturreformen, det var begynnelsen på en omorganisering av högre utbildning i riktning av färre men större institutioner. Och målet var femdelt. För det första önskade man att uppnå en hög kvalitet i utbildning och forskning, robuste fagmiljö som kan hävda sig på en internationellt nivå. Man skulle ha god tillgång på utbildning och kompetens i hela landet, regional utveckling och effektiv resursbruk. Så när det gäller strukturreformen så har inte detta varit en frittstående politisk process, men det har en klar förbindelse till tidigare policyinitiativ, som jag nämnde, SAK och SAKS, men också Stjernutvalgets förslag från 2008, selve kvalitetsreformen var uppdatat detta, och vi kommer helt tillbaka till högskolereformen i 94. Så i följe en sån ganska sen eller en rapport som kom nu i vinter från NIFU, så kan detta beskrivas som en modning av fusioner som politisk lösning för styrning av universitets- och högskolesektorn. Det som är intressant med fusioner är att det i sig själv är svårt ingripande processer och som erfarenhetsmässigt skapar mycket frustration och konflikt. Det är väldigt tidkrävande. Det tar för exempel lång tid för man når sina kvalitativa målsättningar på utbildnings- och forskningssidan. Detta har självklart också varit en del av det norska bilden, men sett i ett internationellt perspektiv så synes fusionerna ha varit i alla fall rimliga vällyckade här så långt. Och för att lyckas med en fusion mellan flera högre utbildningar och också i dialog med myndigheterna, så är dialog och tillit faktiskt helt centralt. För jag går vidare in på dialog och tillit ska jag bara kort en liten digression som i mina ögon är bekymringsfull. Utfordringen med strömlinjeformade reformer som kvalitetsreformen och strukturreformen är att skillnaderna mellan universitet och högskolor blir stadig mindre. Nästan alla de högre utbildningarna har universitetsambitioner där institutionen må uppfylla en räcka akademiska ambitioner och normer för att lyckas. Det är det vi kallar lite akademisk drift. Och detta kan igen föra till att läggas mindre vikt på utveckling av professionsutbildningar, regionalt tillpassat samarbete med arbetslivet och decentraliserade studietillbud, flexibilisering. I ett litet land som Norge så är det svårt viktigt att vi klarar att upprätthålla en grad av specialisering mellan de högre utbildningarna, men så att utveckla en hög kvalitet på utbildningen inom olika kvalitetsområden. Och för att uppnå detta målet så må universitets- och högskolesektorn bli mer diversifierad och de högre utbildningsinstitutionernas utbildnings- och forskningsprofil de må i hög grad vara komplementerande, alltså de må utfylla varandra. Vi må med andra ord få till en specialisering och arbetsdelning mellan de olika högre utbildningsinstitutionerna. Och detta är ett styringsansvar som både myndigheterna och de enskilda högre utbildningsinstitutionerna må ta på ramme allvar i åren framöver. Implementeringen av de strategiska individuella utvecklingsavtalen mellan KD och den enkelte UH-institutionen är här en god start för att lyckas med detta. Jag kan sagt mycket mer, men det har jag inte tid till idag. Hvordan är så den fagliga autonomin till UH-institutionen idag? I slutrapporten till evalueringen av kvalitetsreformen så sägs det att kvalitetsreformen gav de högre UH-institutionerna mer akademisk frihet och autonomi. Detta har igen haft klara implikationer för myndighetens styrning av de högre UH-institutionerna. Efter kvalitetsreformen så har vi som nämnt fått en långt mer överordnad och dialogbaserad styrning från myndigheternas sida. Denna baserar sig på det populära namnet mål- och resultatstyrning. Här är det nog fremdeles ganska många i UH-sektorn som upplever rapporteringstrycket och styrningen av utbildningsuppdraget som stort.
og da kanskje særlig profesjonsutdanningen, som eksempelvis lærerutdanning. Men nå må det sies at den ferske styringsmeldingen legger opp også opp til en ytterligere mer overordnet styring av sektoren. Det vil si ikke mer regler enn nødvendig, strengt talt nødvendig, og mer vekt på kunnskapsbasert dialog med sektoren, både fra KD og underliggende direktorater og forvaltningsorganer. En av de store fordelene for et lite land som Norge, det er mulighetene til faktisk å kunne utøve en strategisk dialog mellom hver enkelt høyere utdannasjon og myndighetene. Dette er ekstremt viktig med hensyn til å få til å ha en god relasjon mellom myndighetene på ulike nivå og den høyere utdanningssektoren. Og nøkkelordet for lykkes her, det er tillit. Ikke minst etter relasjon til det jeg nevnte i stad, strukturreformen, også kvalitetsreformen, alle de krevende fusjoner og omorganiseringen vi har hatt her til lands i den senere tid. Jeg vil nesten si det så sterkt at dialogen og tilliten vi har her til lands er et av våre sterkeste komparative fortrinn. Tatt i betraktning av alle de reformene som har blitt implementert siden 2003 og frem til dag, så er det bemerkelsesverdig sett i et internasjonalt perspektiv hvor lite støy det har vært rundt implementeringen av disse. Det hadde ikke vært mulig å gjennomføre krevende reformer som strukturreform og delvis også kvalitetsreform så smertefritt uten at dialogen og tilliten som vi har i Norge. Dette kan de fleste andre land misunne oss, også de vi ønsker å sammenligne oss med, og de nordiske naboer. En viktig årsak til at vi kan ha det, er at vi har et system som sikrer at universitetene og høyskolene har en høy grad av faglig og organisatorisk frihet. Der NOKUT som et uavhengig organ både kontrollerer og bidrar til at utdanningskvaliteten er på det nivået det skal være. Og også vi i NOKUT ønsker i tråd med styringsmeldingens signaler, blant annet færre regler, ikke mer enn nødvendig, samt mer vekt på dialog og veiledning. Vår viktigste rolle, som det står i loven og også i mandatet vårt, er at vi gjennom vår kontroll og utviklingsarbeid bidrar til at samfunnet har tillit til at høyere utdanning har tilstrekkelig høy kvalitet. Og flere forskningsrapporter, blant annet en fersk NIFU-rapport om implementering av strukturreformen, bekrefter at de norske større reformprosessene har vært kjennetegnet av god dialog mellom myndigheter og universitets- og høyskolesektoren. Det har midlertidig vært noe asymmetrisk, står det i rapporten. Og med det så mener de vel at det ikke alltid er så likeverdige partnere som er med i denne dialogbaserte prosessen. Det synes også generelt sett å være en høy tillit til kvaliteten i norsk høyere utdanning. Det viser en rekke undersøkelser, blant annet en blodfersk omnibusundersøkelse som vi har bestilt, som egentlig du skulle sagt noe om i innledningen, Gard. Men den viser veldig høy tillit til kvaliteten i norsk utdanning. Så kommer vi til slutten. Trenger vi egentlig en tillitsreform? Her har jeg ingen fasit, jeg skal heller ikke komme noen fasit her. Men i et internasjonalt perspektiv er det indikasjoner på at vi skårer i hvert fall høyt på faglig autonomi og akademisk frihet. Vi har også en god dialog mellom myndighetene og de høyere utdannelsesjonene, der forutsetningen er en høy grad av tillit. Og i tillegg så synes det altså som at befolkningen har høy tillit til kvaliteten i norsk høyere utdanning, sett i hvert fall i en internasjonal kontekst. Og jeg vil si at tillit er en av de store styrkene i den norske utdanning, så vel som i samfunnet ellers, kan bare se på den pandemien vi er i nå, og hvor bra dette går tross alt. Men jeg tror det er veldig viktig å være klar over at tilliten til hverandre er bygd opp over lang tid, og alle som trener mye vet at det er mye enklere å bryte ned enn å bygge opp. Nå trener ikke jeg veldig mye da. Derfor er det viktig at tilliten mellom myndighetsaktørene og de høyere utdannelsesjonene vedlikeholdes og videreutvikles. Så med de ord så sier jeg tusen takk for oppmerksomheten, og kjør debatt. Takk skal du ha, Ole Jakob, for en god intro, og det er fint at alle har hørt noen av de samme tingene om hvordan systemet henger sammen. Nå tror jeg vi har Sunniva Whittaker med oss fra verden utenfor. Det stemmer. Det stemmer. Så bra. Styreleder, nyvalgt, eller relativt nyvalgt styreleder i Universitets- og høyskolerådet og rektor ved Universitetet i Agder. Håper det står bra til med deg. Det gjør det. Ja, takk skal du ha. Flott at du har tid til å være litt sammen med oss i en hektisk hverdag. Men dette er jo noe du og dere er også opptatt av. Og vi vet at folket har stor tillit til kvaliteten til høyskolene og universitetene. Og det tyder jo på at dere gjør mye riktig.
Og Ole Jakob har forklart at dere har mye faglig autonomi og handlingsrom. Da kan det vel nesten ikke bli noe bedre? Ja, det kan jeg si. Altså, vi var jo veldig glad for styringsmeldingens mantra om at man skal styre mer i det store og mindre i det små. Og vi ser frem til en dialog om hvordan vi skal få dette til i praksis. Men samtidig så har det jo kommet en rekke stortingsmeldinger, digitaliseringsstrategi, hvor det stilles veldig mange konkrete krav som tyder på et fortsatt ønske om litt micromanagement. Så dette må vi ha en dialog om, for det er klart at jo mer vi blir styrt på detaljnivå, jo mindre autonomi har universitetenes styre. Så UHR har jo vært opptatt av dette over lengre tid. Og når man snakker om en tillitsreform, så kan man kanskje si at dette er en modningsprosess. Altså, vi har gradvis fått mer tillit, en bedre dialog, og jeg tenker at vi må bare videreutvikle denne tilliten. Og jeg er helt enig med Ole Jakob om at tillit er et ekstremt stort konkurransefortrinn for norsk utdanning og det norske samfunnet generelt. Men hva mener du at, hva tror du universitetene og høyskolene trenger for å kunne bli enda bedre? Nei, altså mindre detaljstyring, for selv om man på en måte både tenker og ønsker mindre detaljstyring, så blir det veldig fristende for myndighetene å styre litt i det små. Altså digitaliseringsstrategien er et veldig godt eksempel på det. UH-lovens krav om at med lovpålagte to sensorer for eksamen, det er ting som gjør at det beslaglegger veldig mange ressurser da, som blir styrt og som også fører til en ensretting av hele sektoren. Så vi skulle ønske at vi kunne ha litt mer autonomi også i en rekke andre spørsmål. Mobilitetsmeldingen er jo et annet eksempel, ikke sant? Hvor det stilles helt tydelige krav til alle institusjoner om å gjøre nøyaktig det samme for å fremme internasjonalisering. Så jeg tenker at utviklingssamtalene, en mer dialogbasert samtale med kunnskapsdepartementet, noe vi håper vi skal få til i fremtiden. Færre indikatorer er vel kanskje et stikkord da. Men tenker du at er det grunn til at storsamfunnet og folk flest bør ha så tillit til at dere vet best hvordan man styrer? Ja, har de noen grunn til å ikke tenke det? Jeg synes at den utviklingen institusjonene har vært igjennom den senere tid har jo vist at vi er tilliten verdig. Et eksempel er jo dette med innovasjon som blir stadig viktigere, ikke sant, for høyere utdanningssektor. Og det viser seg at det er kun 6% av de aktivitetene som vi har på innovasjon som fanges opp av en indikator, altså dette med kommersialisering. De 94% av aktivitetene institusjonene har på innovasjonsfronten, de har de jo utviklet selv, uten å få et klart mandat om nøyaktig hvordan man skal jobbe med dette. Så jeg tenker det er et veldig godt eksempel på at vi faktisk er helt i stand til å styre selv. Og så er det jo klart at dette er en modningsprosess, ikke sant? At det er noe med at tiden nå er moden for å kanskje redusere antall regler som vi underlegges da, og som da hindrer den differensieringen av sektoren som Ole Jakob var inne på. Du har trukket fram indikatorer og krav. Er det andre forventninger og ønsker du har til de som nå skal inn, enten bli gjenvalgt eller inn på Stortinget for første gang, og enten forbli i regjering eller inn i regjering? Har du noen konkrete ønsker utover styringstrykket? Jeg tenker det er viktig at vi får opprettholdt og videre utviklet dialogen med kunnskapsdepartementet. Det er klart at når man nå får store direktorater som på en måte blir en slags buffer mellom høyere utdanningsinstitusjonene og kunnskapsdepartementet, så blir den dialogen kanskje litt vanskeligere å få til. Så jeg tenker det er ekstremt viktig at det er en veldig god forståelse blant politikerne for vår situasjon. Og
det är klart att vi UHR är ju en sammanslutning av 32 svært olika institutioner och det är väldigt viktigt då att man inte tänker på detta som en homogen grupp institutioner men att man klarar då att få fram olikheten och fortrinnene till de olika institutionerna. Mm. Fint. Har du på slutten har du något önskningar eller uppfordringar till oss i NOKUT? Nej, alltså jag vill ju börja med att säga att jag är väldigt glad för den måten vi jobbar med kvalitetssäkring i Norge. Jag har ju varit med på akkreditering av utdanningar i utlandet och ser hur mycket mindre tillitsbaserat det är. Alltså det att man går in och kvalitetssäkrar kvalitetssäkringssystemet istället för att gå in och se på detaljen i ett studieprogram, det syns jag är väldigt bra då. Och det är ju ett tecken nettopp på att man har stor tillit i Norge. Mm. Så bara fortsätt med det. Tusen tack och lycka till resten av dagen och tack för praten och denna samtalen fortsätter både i det stora samfundet och här på Kulturhuset. Så tusen tack. Tack för att jag fick komma. Då ska vi hvis någon kan hjälpa mig att få den ner så ska vi få lite fler folk upp på scenen. Herman Sigrud, nestleder i NSO. Bjørn Stensaker, viserektor ved Universitetet i Oslo. Guro Elisabeth Lind, leder av Forskerforbundet. Og NOKUT-direktør Kristin Vinje. Og da kan dere, hvis dere setter dere der. Og hvis du sitter, ja. Da kan du sitte der, og så setter jeg meg her, så jeg ser dere. Det er litt gøy med analogt møte. Det er litt rart at det er her det skjer. Guro, du og Forskerforbundet har tatt til ordet for en tillitsreform i kunnskapssektoren. Kan du si litt om hva dere legger i det? Ja. Så jeg tenker tiden for en tillitsreform, det er jo overmoden. Så Forskerforbundet lanserte 5 trinn mot en tillitsreform på vårt forskningspolitiske seminar for snart et år siden. Og overordnet så innebærer jo det først og fremst at man må styre mer i det overordnede. Både fra politisk hold og over på, overfor institusjonene, men også på institusjonsnivå. For summa summarum så handler det jo i bunn og grunn om ledelsens tillit til de ansattes faglige kompetanse og deres faglige skjønn, og også ikke minst at de skal ha tid til og handlingsrom til å bruke dette på en god måte. Så jeg kan jo kort si disse 5 trinnene som vi har foreslått. Det første er å styrke medbestemmelsen og medvirkningen på arbeidsplassen, for det vil føre til en automatisk økt tillit, for ikke å snakke om at det også vil bidra til både motivasjon og kvalitet. Og så må vi også stoppe denne strømmen av kvantifiserbare resultatmål. Det har det jo vært en god strøm av. Og det betyr jo at det ofte trekker ressurser bort fra kvalitet og over på kvantitet og det som faktisk er målbart. Og hånd i hånd med det så går jo også den økte rapporteringen, som vi også er nødt til å gjøre noe med. For det er klart at hvis vi kan få bukt med disse to, så vil det jo øke rommet for det faglige skjønnet, og det vil frigjøre en del ressurser til å gjøre den jobben som faktisk er viktig for både tillit og for kvalitet. I tillegg så må vi passe på at grunnbevilgningene er gode, og dermed ha et blikk på den stadige økningen av konkurranseutsatte midler, og øremerkede midler. For det er klart at det er en litt sånn blind tro på at mer konkurranse skal automatisk bidra til mer kvalitet. Og sånn er det jo ikke. Og det tar også tid, altså det stjeler jo tid fra fagligheten og også måtte ut på konkurransearenene. Så det å sørge for en god grunnfinansiering vil også frigjøre en del tid som man kan bruke sitt faglige skjønn på. Og det vil også føre til en bedre kvalitet i bredden.
For det er klart at for de miljøene som vinner fram om de konkurransebaserte midlene, så er det en fordel, men vi trenger kvalitetsheving i hele bredden. Og sist men ikke minst er det jo viktig å skape et rom for faglig skjønn og akademisk frihet. Det er jo selve bærebjelken og også helt grunnleggende for å gi økt kvalitet. Så vi mener at disse fem punktene i kombinasjon er viktige trinn fram mot en tillitsreform, der hovedmålet i bunn og grunn er å gi et økt faglig handlingsrom til alle de dyktige fagfolkene som er der ute, og at det er helt essensielt for å oppnå god kvalitet i undervisningen. Mm. Takk, du kan komme tilbake etterpå. NSO, trenger vi en tillitsreform? Vi vil jo veldig gjerne selvfølgelig at man skal ha god tillit til institusjonene, og opplever jo at vi kan gå en vei for å få mer tillit, mer, øke basiskomponenten, gå den veien i å øke, altså sånn at institusjonene selv får muligheten til å øke kvaliteten på egen hånd. Altså, tillitsreform, det er jo åpenbart har noen gjort en innsats her for at vi skal, for at politikerne skal snakke om tillitsreform, og det har fungert, det er tydelig. Og så tenker jeg, ok, noen politikere vil ha tillitsreform, noen vil ha avbyråkratisering, færre måleparametre, og tydelig er det at man vil litt det samme, tror jeg egentlig. Likevel, hvis du ser på partiprogrammene, så finner du ganske mange ting som du kan si at er det motsatt av kanskje tillit, hvor man faktisk går inn og styrer. Og ja, vi skulle gjerne sett mer tillit, det tror jeg. Og om det går tillit til politikere eller noe tillit til institusjonene, så tror jeg i hvert fall det går på tilliten løs da, når man gjør begge deler samtidig. Så den tillitsreformen, en sånn stor reform, kanskje ikke, men i hvert fall økt autonomitet er i hvert fall noe vi godt kunne sett, ja. Mm-hmm. Kan du si litt mer om hva du ikke liker? Kan du komme med noen eksempler? Vi har jo brukt over 10 år på samlokalisering, samling, egentlig styrt ganske godt da, for å få til også kompetanse og kunnskaps- og kvalitetsheving. Og så ser man at nei, nå er det desentralisert som gjelder. Nå er det det som skjer. Nå alle partiene skal ha desentraliserte utdanninger, og snakker kanskje ikke så mye om kvalitet. Og jeg vet ikke, jeg er redd for at det er... Det blir mer et politisk element da, at man skal ha... Man skal vinne velgerne, man skal vinne... det blir et politisk spill heller enn at man ser på hva som egentlig får av kvalitet da, ut av en sånn endring. Jeg har brukt masse tid i sektoren på å få til dette, og så snur man nå. Jeg synes det er et ganske godt eksempel på at styringen går litt når det passer seg. Ikke på et generelt grunnlag der man får kvalitets... utvikling over tid, da. Mm. Tror du det kan bidra til å svekke tilliten til høyere utdanning? For vi vet jo av både våre nå upubliserte undersøkelser og befolkningsundersøkelser, DIFU-undersøkelsen om synet på ulike organisasjoner, så er det veldig høy tillit. Er det noe som kan føre til at vi går i en annen retning? Man snakker jo om tilliten til institusjoner generelt i befolkningen, eller om det er egentlig politikerne som har tillit til institusjoner, tenker jeg kanskje to litt forskjellige ting. Men tilliten generelt er nok høy. Men vi ser jo helst at kvaliteten og utviklingen der skjer hos institusjoner, at vi unngår alle disse styringsparametrene som resulterer i at vi får veldig like institusjoner, at vi ikke får mangfoldet, at man ikke får muligheten til å utvikle seg selv. Så jeg vet ikke nødvendigvis om det går utover tilliten til befolkningen generelt, men som politiker så kan jeg jo godt forstå at du blir valgt med en del mål, og du vil gjerne kunne måle og vise at dette har vi fått til. Og at man, det vil man gjerne vise til befolkningen, til velgerne. Og så er det kanskje ikke
helt den måten vi i sektoren ønsker å utvikle oss, tror jeg. Bjørn Stensaker, du har vært her før, men i andre roller. Nå det viserektor på Universitetet i Oslo. Du har også tatt til ordet for mer tillit og selvstyre. Hvor mener du skoen trykker i dag? Overalt, egentlig. Det sånn med sko. Altså, det jo gjerne, altså, hvis de for trange, så har de jo en tendens til å trykke overalt. Og jeg tror det det vi ser i dag. Jeg jo ikke enig i... Jeg enig i veldig mye av det som Ole Jakob kom med av virkelighetsbeskrivelse, men at vi har gått fra en detaljorientering til mer overordnet styring, det jeg helt uenig i. Tvert imot så ser vi jo at etter kvalitetsreformen så det jo nettopp denne sektoren som blitt mye mer regelstyrt enn før, og på et ganske detaljert nivå. Og der ser vi jo en utvikling hvor som både litt villet, og så den litt tilfeldig. Vi jo en del av et europeisk utdanningsområde. En del av de regler vi har i dag, de kommer fra Europa. Så har vi nasjonale politikere og ulike typer direktorater også, som på en måte genererer nye typer regler. Og så skal vi ikke være blinde for at vi i sektoren faktisk selv, bevisst og ubevisst, også genererer en del regler. Jeg har ikke noe utestående med studentene, men nå har vi for eksempel fått sannsynligvis får to lovpålegg om to sensorer. Det en relativt mistillit egentlig til at systemet egentlig kan klare seg selv og at man har at man kan kvalitetssikre eksamen. Så deler av dette, altså vi skal passe oss litt alle sammen, vi midt inne i en prosess hvor man snakker om at vi trenger et nytt finansieringssystem. Det systemet vi har i dag stort sett rammestyring. Nå snakker en del læresteder om at nå må vi dekomponere dette i veldig mye i mindre biter, og da tenker jeg, ja, men det kommer til å åpne opp for en detaljstyring og øremerking og ting og tang som jeg tror vi ikke helt aner konsekvensene. Altså jeg tror dette et ganske kompleks materie, at vi skal ha mindre av det. Det vi helt enige, men at drivkreftene ganske komplekse. Mm-hmm. Har perspektivet ditt, bare sånn nå med endring av hatt, nå sitter du som en del av ledelsen i Universitetet i Oslo, ser du ting litt annerledes nå når du har tatt den rollen? Det gjør jeg, men samtidig så når jeg møter meg selv i døra her, så kjenner jeg meg i hvert fall litt igjen, fordi det ble snakket om utviklingsavtaler her, og jeg satt jo som forsker i det utvalget som foreslo utviklingsavtaler. Og en av de argumentene vi brukte var jo at utviklingsavtalene skulle ikke være et verktøy som skulle komme i tillegg til de andre styringsverktøyene. Og jeg helt enig i denne beskrivelsen om at vi må se lærestedene særpreg. Og at ja, for nå som vi har fått såpass få institusjoner, så det mulighet for å kunne dyrke særpreget til lærestedene i mye større grad. Så disse utviklingsavtalene, de ser jo jeg på som en overordnet styring, som på en måte da rammer inn veldig mye av det andre, inklusive finansieringssystem, inklusive den dialogen som skal foregå. Men evalueringen av disse avtalene så langt viser jo at aktørene ser på dette som et tillegg, ikke som en overordnet prioritering av hva man skal gjøre i høyere utdanning. Mm. Ja, spennende. Kristin Vinje skal få lov til å gå videre, men jeg vil at NSO skal få muligheten til å svare for at dere bidrar til mistillit med økt regelverk og krav. Nei, altså for oss har jo for oss har jo dette med to sensorer vært kjempeviktig, og det jo kanskje at oppleve at våre studenter ikke alltid har ja, rett og slett tillit til systemet som gir de karakterer, når de ser at de kan klage på en eksamen, og så varierer eksamensgraden ganske stort, og det jo ja, det helt klart en utfordring, og så har vi alltid vært tydelige på at ja, vi har to sensor, men vi vil ha to sensor med finansiering. At altså, vi må ha begge deler. For det det jeg opplever i stor grad fra universitetet og høyskolen, at de,
det er mer liksom de er redde for at de må bruke penger på dette heller enn fortsette å utvikle kvaliteten. Og det er klart at man skal være skeptisk til ting som går utover kvalitet, men at det, ja, for oss å ikke gjøre noe halvveis, må man alltid ha med finansieringen, da, og det er viktig. Kristin Vinje, trengs det mer tillit her? Ja, jeg vet ikke om vi trenger en tillitsreform akkurat. Jeg synes det er interessant den historien som Ole Jakob drar opp fra liksom 2001, hvor man hadde en kvalitetsreform, og hva som skjedde da ved at institusjonene fikk et større både faglig og organisatorisk ansvar. Så vi har på en måte gitt en større tillit på en måte, men samtidig da, så ser vi jo de økte styringsfaktorene som dukker opp fordi folk ikke klarer å dy seg for de ønskene de har, så det kommer liksom press fra alle sider. Alle ønsker egentlig å vise tillit, og det er en høy tillit i norsk høyere utdanningssystem, men samtidig så dukker det opp små og store krav til institusjonene for å sørge for ditt og datt, og det er jo noe vi må passe oss for, og NOKUT har jo spilt inn at vi ønsker færre regler generelt, og på en måte advarer mot et for byråkratisk regime for å styre institusjonene. Så jeg opplever at Guro Lind snakker mye om tillit til de ansatte, mens vår rolle er jo tillit til systemet, at folk skal ha tillit til at de institusjonene som finnes, de skal ha en viss kvalitet, og det er jo vår rolle i dette systemet, at vi skal være den aktøren som gjennom vårt arbeid bidrar til at folk der ute skal vite at når det er et universitet eller en høyskole, så har det vært gjennom visse kriterier og har et slags stempel på seg om at dette er en institusjon som har en viss kvalitet. Og det er på en måte vår rolle å skape tillit i befolkningen til at institusjonene er det de skal være, eller over en viss terskel, da. Og så er det jo interessant det som jeg tror alle liksom sier at de ønsker mindre styring. Altså det står i styringsmeldingen, alle er enige om det liksom, men så av ulike årsaker så dukker det opp da nye styringsmekanismer. Så det er jo et paradoks hvordan vi faktisk skal få det til. Men jeg er optimistisk, jeg ser det norske systemet er tillitsbasert, det er bra. Men jeg tror vi alle har et ansvar for å sørge for at vi kan holde fingrene litt mer av fatet for å gi da institusjonen en mulighet til å gjøre det de mener er det beste for utdanningen. Nei, altså jeg var bare en kommentar til at dette gjelder absolutt på alle nivåer, og jeg tror en av grunnene til at denne debatten nå har blusset opp, er jo nettopp for eksempel at Forskerforbundets medlemmer liksom opplever at ja, men hverdagen vår har endret seg. Og det er klart det handler om ressurser, og det er klart sektoren har jo merket disse effektiviseringskuttene, for det har jo ført til at det er spesielt gått utover de administrativt ansatte, at man har hatt en begrensning der, og i realiteten arbeidet forsvinner ikke, så vi ser jo at veldig mange av våre vitenskapelige ansatte, de gjør jo nå mye mer administrativt arbeid, så de opplever jo nok det som på en måte, ja, men de har på en måte plutselig skjønt hva administrasjonen gjør, og hvorfor administrasjonen også er viktig, og det er klart det tror jeg faktisk er en del av bakteppet for hvorfor denne tillitsdebatten har dukket opp, altså. Nå skal vi snart få politikerne også på banen, men Kristin? Ja, det er jo et paradoks, for hvis du ser på finansiering da, så er norsk høyere utdanning godt finansiert hvis du sammenligner oss sånn internasjonalt, så det er et eller annet der som gjør at når universitetene eller institusjonene opplever at de ikke har god råd, eller at forskerne blir presset med mange krav og rapportering, så er det et eller annet med måten vi jobber på, eller trykket vi skaper. Sånn at det er ikke bare å gi mer basisbevilgninger eller å øke finansieringen. Jeg tror ikke vi løser det på den måten, for hvis vi ser liksom sammenlignet med andre land, så er vi ganske godt skodd. Så jeg tror vi må liksom tenke at vi må jobbe annerledes, eller akseptere færre krav eller mindre styring for å frigjøre tid til å gjøre det som er hovedgeskjeften. Da. Det er å forske og utdanne studenter og formidle kunnskap.
Og her vi inne på veldig, veldig viktige ting. For til syvende og sist så jo alle her enige om at det vi trenger å opprettholde en virkelig god kvalitet på høyere utdanning. Og da det jo spørsmål om hvordan skal vi klare det? Og det jo som du sier, det jo en relativt høy basisbevilgning allerede i Norge. Og likevel så ser vi at det en sånn tro på at man kan legge på flere og flere oppgaver, både fra politisk hold, men det vil jo også være på institusjonsnivå, sånn som tosensorordningen vil jo også ta tid fra det. Så vi trenger jo en bedre balanse mellom antall oppgaver og ressursene. Og til nå så har det vært en politisk styringsiver. Jeg kaster opp den ballen. Det stadig mer som skal gjøres. Ja, man er enig i styringsmeldingen om at man skal styre i det store og ikke i det små, men det undergraves av en sånn Albert Åbergs mentalitet, der jeg skal bare. Så listen som Sunniva Whittaker var inne på, over oppgaver som skal løses, den vokser og vokser og vokser. Og samtidig så vet vi at de som til syvende og sist skal levere på denne kvaliteten, det underviserne som står i det rommet og leverer et undervisningsopplegg av høy kvalitet som de også skal ha tid til å utvikle på en god måte. De skal ha kompetanseheving selv for å klare den jobben. Og det ser ut til å være en tro til at det en sånn enorm, altså en uendelig kapasitetsbuffer for hva de ansatte kan levere på. Og det et tankekors at allerede i dag så jobber de vitenskapelige ansatte i snitt nesten en dag ekstra hver eneste uke for å levere på dette. Og så mange som 4 av 5 sier i vår undersøkelse at de bruker mye mer av fritiden sin enn de ønsker på jobb. Og da synes jeg det et kjempedilemma og et oppspill til politikerne etterpå, at hvordan kan vi basere noe så viktig for det norske kunnskapssamfunnet, som den høyere utdanningen og forskningen vår, på en så stor andel av dugnadsarbeid. Så det jo noe av dette tillitsreformen handler om. Altså, vi må gi tillit og rom til det faglige skjønnet. Det jo det vi tjener på, og da må vi ta bort mye av rapporteringen. Vi må ta bort mange av de målbare kravene. Og politikerne må ha tillit til at institusjonene kan styre godt med de midlene de har. Og motsatt av det for eksempel ABE-reformen. Du sender ut en grunnfinansiering og sier, vær så god, her har dere det dere skal jobbe for. Vi skal ta tilbake litt, for vi nei, men ikke sikre på at dere klarer å bruke det godt nok. Mm. Kort fra deg, før vi får flere på scenen. Ja, altså sånn, du ble nevnt her i sted. Tilliten høy. Tilliten høy fra bevåkningen generelt. Likevel så ønsker politikere å styre og... Når man jobber med, med høyere utdanning eller utdanning generelt, så snakker man perspektiver på 40 år. Altså, man snakker lang tid før man ser resultatet, man snakker lang tid før samfunnet får den effekten som politikerne ønsker seg i liksom, uttelling når man stiller til valg. Men tilliten høy. Jeg tror ikke man trenger å legge alle disse oppgavene på og egentlig overvise hele befolkningen med at jo, men hvis vi skal bruke penger på dette, så... må vi gjøre sånn og sånn, og man må kunne... Det ikke nødvendig, altså, man har tilliten. Og mens vi snakker om finansiering, så det med helhetlig gjennomgang av finansieringssystemet, og da få med arbeidslivsrelevans og etter- og videreutdanning inn der, som nok en liksom, havnet på den listen med mange oppgaver man skal løse. Liksom, få helheten i det. Takk. Dere fortsetter å sitte. Men vi utvider panelet, da flytter jeg meg hit. Har ikke tatt på noen ting. Hjertelig velkommen til Nina Sandberg, stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet i utdannings- og forskningskomiteen, Kent Gudmundsen, fraksjonsleder for Høyre og stortingsrepresentant for Høyre i samme komité, og Andreas Skjalg Unnland, stortingskandidat for SV og vil på tinget. Ja. Først har jeg bare lyst til å spørre dere, er det grunn til å ha tillit til kvaliteten i høyere utdanning? Ja, det er det absolutt. Mm. Men det vi skal diskutere i dag jo... om det behov for en tillitsreform i høyere utdanning. Og det mener jo Arbeiderpartiet at det er. Ja. Og da synes jeg det viktig at debatten her ikke bare handler om autonomi når det gjelder institusjonene, men også den faglige autonomien. Sånn at vi er klare over at det to ting vi snakker om her, og at de henger sammen. Mm. Du skal få ordet veldig kjapt. Jeg vil bare
Er det grunn til å ha tillit? Ja, det vil jeg si. Og når vi ser også hvordan utviklingen har vært i UH-sektoren, så har vi all grunn til å være stolt i Norge over at vi har en veldig fin vekst, både når det kommer til forskningsresultater, den internasjonale deltakelsen og de nettverkene vi bygger. Og så mener jeg jo at i debatten om en tillitsreform, så er svaret at den står vi i. Vi har nettopp vedtatt en styringsmelding i Stortinget, vi har nettopp vedtatt endring i UH-loven, og alle de debattene som jeg har deltatt i har jo bygd opp under det, at man skal ha økende grad av tillit. Men, som flere har vært inne på her, så er det en ting å kalle det for tillit, en annen ting er å vise tillit. Og der vil jeg jo si at avstanden er rimelig stor uten at det skal gå detaljene inn. Ja. Ja, altså, ja, det er helt klart grunn til å ha tillit, men det spørs jo hvilken tillit er det vi spør om da? Altså befolkningens tillit til høyere utdanning og institusjoner, den er jo kjempehøy. Politikernes tillit i praksis er ikke så høy som den burde være. Vi er litt for styringsglad. Ok, da har jeg lyst til å høre litt mer om Arbeiderpartiet. For i likhet med Forskerforbundet så har dere programfestet en, eller ikke... Dere har programfestet en tillitsreform i høyere utdanning. Hvordan tenker du og dere at det skal bidra til å gjøre kvaliteten, utdanningskvaliteten, enda bedre? Vi tenker jo at det å introdusere mer tillitsbasert styring vil gi mer tid til kjerneoppgaven, som er undervisning, forskning, innovasjon etter hvert. Og at det også involvere de ansatte mer og stole på det faglige arbeidet i seg selv vil gi mer kvalitet. Det er liksom grunnideen. Og så er det jo viktig for oss å si at en tillitsreform skal utvikles sammen med de ansatte og partene. Sånn at hvis du spør hvordan Arbeiderpartiet sin tillitsreform i høyere utdanning og forskning vil være, så vil egentlig svaret være at den skal vi utvikle sammen med organisasjonene og de ansatte. Men hva er responsen din på liksom, det som har kommet nå med styringstrykk, og at man kommuniserer og liksom sier at man skal styre mer i det store, men likevel kommer med ambisjoner og ønsker som får konsekvenser? Hva er svaret ditt på, eller responsen? Refleksjonen rundt det? Jo, universitetene og høyskolene står i en sånn type dobbeltpress. De har både fått ikke bare flere reguleringer, flere forventninger, de får også veldig mye kryssende forventninger. Fordi at en ting vi ikke har snakket om her er jo den direktoratsveksten som har vært i høyere utdanning og forskning, som er annerledes enn i andre sektorer av samfunnet. Og som regjeringen nå sier at de har ryddet opp i, det er jo ikke helt riktig. Altså, det er fortsatt sånn at det er etablert et ganske stort styringsnivå mellom politisk ledelse og de ansatte og institusjonene. Og at det har effekter for måten, altså for aktiviteten ute i universitet og høyskole, det er jeg helt sikker på. Og det burde vært tematisert mer i styringsmeldingen. Mm. Så jeg synes at man skal være klar over at vi snakker både om institusjonene sin autonomi, og vi skal også snakke om de ansattes autonomi. Og begge deler vil være tjent med at man kutter ned på antall mål, er mer bevisst at du ikke etablerer stadig nye styringsparametre, og at du sørger for en tilstrekkelig finansiering. Så Arbeiderpartiet har jo både sagt at vi ønsker å slutte med de flate kuttene i sektoren, fordi at år etter år med flate kutt har en veldig negativ effekt på kjerneoppgaven. Altså de administrative ansatte kuttes, og det går utover de faglige ansatte også. Og i tillegg så ønsker vi oss etablere, eller å ha en tillitsreform i hele offentlig sektor, men den skal da fylles med innhold i samråd med de ansatte. Mm. Takk, jeg kommer tilbake til det. Jeg har lyst til at alle skal bli også svare på det NSO dro opp i sted. Men først, i partiprogrammet til SV, så står det at statlige universiteter og høyskoler skal sikre stor grad av institusjonell autonomi. Har du noen konkrete planer på hvordan det er på en måte annerledes eller mer enn det som er i dag?
Ja, kan jo starte med å svare ja og nei da på det enkle spørsmålet. Trenger vi en tillitsreform? Ja, vi trenger en tillitsreform. Og jeg har til gode å møte noen i sektoren som sier jeg synes det er for mye medbestemmelse. Jeg synes det er for lite resultatsmål. Jeg synes vi har for mye faglig autonomi. Det er jo ingen som sier de tingene. Jeg føler vi får en unison tilbakemelding om at det er et for høyt styringstrykk, og det kommer i stor grad også fra politikerne. Det er politisk bestemt at det skal være sånn. Og jeg tror grunnen for at vi trenger en tillitsreform er fordi at hvis vi bare ser på enkeltindikatorer eller enkelt tiltak eller enkelt styring hver for seg, så finnes det gode grunner for hver enkel ting som politikerne har innført. Det finnes gode grunner for hver enkel ting, men det er summen av alle disse gode tiltakene fra politikernes side som skaper et for høyt trykk i hele sektoren. Og det er der jeg tror man gjorde det riktig når man så på læreplan i grunnskolen for eksempel fra regjeringen og sa at vi må se på helheten og vi må få ned styringen av lærerne. For den eneste måten å gjøre det er at du må se på totaliteten og klare å få dem ned. Og så er det politikernes oppgave da, å klare å styre seg med at det, når sin hjertesak går ut, så må man rett og slett ha tillit til institusjonene om at det må de få lov til å bestemme selv. Og at vi ikke kan styre så mye som vi gjerne har lyst til å gjøre. Og det er en ganske krevende oppgave for politikerne, men det er det som skal til hvis vi reelt sett vil ha en tillitsreform i sektoren. Og så må vi sørge for at når vi snakker om for eksempel kvalitetsheving, så betyr ikke det standardisering. Og det har flere vært inne på i panelet også, at det handler jo ikke om at vi skal pålegge akkurat de samme resultatskravene på alle institusjoner, men at det skal være de samme forventningene til kvalitet og hvordan vi gjør det. Og det er derfor jeg tror at det er viktig at vi styrer mindre, det er mindre låste bevilgninger til institusjonene, og økt basisfinansiering med da egentlig mindre styring og mer tillit til institusjonene. Mm. Høyre har styrt i 8 år. Du sa at vi var midt i en tillitsreform. Kan du si litt mer om liksom, responsen på da ambisjonene til Arbeiderpartiet og SV, og responsen fra sektoren, som ikke synes alt er helt flott. Nei, vi er jo midt i det, som jeg sier, og det er klart at vi har jo fortsatt en vei å gå for å følge opp det som ligger nå i det siste vedtaket i Stortinget med styringsmeldingen om å styre mer i det store, mindre i det små. Men så vil jeg jo få lov til å si at det er jo ikke akkurat regjeringspartiene som har presset frem mer detaljstyring. Det er jo i møte med Stortinget at vi har blitt pålagt mer detaljstyring, og at vi også presses i debatten mot mer detaljstyring. Sånn at jeg synes jo det er på en måte interessant å høre at man kaller det for at ja, vi vil ha en tillitsreform. Men i Stortingssalen så skal man styre Nord Universitet og opprette studiestedet Nesna i stedet for at man har et på Mo i Rana som ligger bare en time unna. Vet ikke hva man tenker om Mo i Rana da etterpå, det hopper man glatt over. Man skal liksom ha distribuert og desentralisert utdanning, man skal ha digitaliseringsstrategier med mer detaljer, nå må statsråden levere. Sånn at jeg kan si meg enig i veldig mye til det som sies fra mine kollegaer her, men når man hører debatten i Stortingssalen, så er det litt avstand, kan man si da, mellom liv og lære. Så det synes jeg er jo interessant, for det er klart, hvis man følger de linjer man snakker om her, så er vi jo ganske enige i veldig mye. Men så vil jeg også peke på et paradoks, at det er jo sånn at basisbevilgningen og økonomien i sektoren har økt formidabelt under vår regjeringstid, både på forskningssida og til drift av UH-sektoren generelt. Og jeg vil for øvrig trekke inn fagskolen som en viktig del av tertiær utdanning her, som er viktig. Men når vi for eksempel har den effektiviseringsreformen av B-kuttene som har vært omtalt her, så er jo det egentlig, når man tenker på at summen av bevilgningen øker, ikke sant? Så er jo det egentlig en tillitsmåte å styre på, ved at man vet best ute i sektor hvor man kan hente ut potensialet. Mens jeg legger merke til at den tilliten har man ikke hos de rødgrønne, for der driver man med målrettet nedkutting i budsjettene når man skal snakke om tillit. Og det henger ikke heller helt sammen, spør dere meg. Arbeiderpartiet skal få lov til å
Svar. Det er jo så mange ting. Men når det gjelder desentralisert utdanning, så mener jeg jo at det er jo en kjempeutfordring for hele nasjonen. Og at regjeringen har levert for svagt på liksom de helt klare meldinger som kom fra de to ekspertutvalgene dere har hatt gående, og som leverte rapporter i vår, og som sier at desentralisert utdanning er et veldig viktig svar på hvordan man skal liksom styrke regionene og næring og befolkningsutvikling i distriktene i årene som kommer. Og da betyr ikke det at man skal slakke på kvaliteten, men at det er en forventning om at hvis Norge skal liksom, som nasjon klare seg fremover, så er det viktig at man klarer å bygge kompetanse i hele landet, både til befolkningen og til næringslivet. Så jeg mener at regjeringen burde ha bedre svar enn bare den lille strategien for desentralisert utdanning og fleksibel utdanning som ikke engang kom i Stortinget. Det er noe det ene. Og det andre er at jeg tror at man reduserer liksom problemet veldig hvis man sier at det bare opposisjonen som har påført sektoren flere oppgaver. For her er det uten tvil sånn at det mange som påfører sektoren både forventninger og reguleringer og som har kuttet i finansiering. Så det her er et i høyeste grad felles ansvar. Jeg kan bare nevne et eksempel, denne famøse klimaindikatorkonkurransen som tidligere statsråd for høyere utdanning introduserte i sektoren, da man skulle konkurrere om å liksom rapportere på ulike indikatorer hvor flink man til å få ned klimautslipp på universitetsnivå. Det et sånn litt grelt eksempel på at man påfører universitetene helt unødvendige liksom, oppgaver som tar tid fra kjerneaktiviteten. Så her har alle et ansvar, mener jeg, for å være bevisst at her trengs det færre, her trengs det mer overordnet styring og bedre liksom, økonomisk handlingsrom. Du skal, jeg vil ikke gi deg ordet med en gang, for at da kommer det et svar som fører til et nytt tilsvar. Så dere skal komme til ordet, men jeg vil først gi ordet til Kristin Vinje. Jeg hadde lyst til å plukke opp det som Nina har trakt fram, om det laget som nå bygges mellom institusjonene og departementet. Da. Det et nytt HK-DIR som faktisk skal offisielt åpnes nå til fredag i Bergen. Og det var jo på en måte det du sa, at det bygger stadig opp en byråkrati imellom. Og jeg er jo opptatt av NOKUT selvfølgelig, for vi mener vi har en viktig rolle i dette bildet med å gjennom vårt arbeid bidra til tillit. Så jeg har bare lyst til å høre liksom hvordan dere ser på hvordan NOKUT kan utvikle seg og bli bedre, for vi opplevde faktisk et litt dramatisk kutt i våre bevilgninger, og det rammet oss jo, og vi lurer på liksom hva slags tanker egentlig både opposisjonen og posisjonen har om den byråkratiseringen og NOKUT versus HK-DIR, og hvilke ting dere ønsker å prioritere og ikke prioritere, for det jo mer du slipper opp, jo viktigere blir på en måte NOKUT. Så jeg liksom bare lurer på om dere kan si noe om det. Gjerne med en gang. Altså, jeg er helt enig i at jo mer du slipper opp, jo viktigere. Man har noen nasjonale kvalitetsstandarder når det gjelder høyere utdanning, og NOKUT kommer til å være bare viktigere fremover med å fremme og sikre kvalitet i høyere utdanning. Og det er jo sånn at det gi et eksempel da, fra når vi behandlet styringsmeldinger, jeg trodde det var uholdet, men styringsmeldinger, så var det jo et spørsmål om å endre på gradsforskriften, altså slippe opp monopolet som har vært i enkelte utdanningsområder i Norge, sant? At enkelte institusjoner har hatt monopol på å tilby enkelte høyere profesjonsutdanninger. Og da foreslo jo Arbeiderpartiet at når man gjør dette, så vil akkreditering og sikring av kvalitet bli desto viktigere. Mm. Og i den grad dette blir en utvikling, sant, at om man deregulerer mer, så vil NOKUT få en viktigere rolle. Så man må alltid ha en balanse, og dermed har vi foreslått oss å styrke NOKUT nettopp for å bidra til å sikre kvaliteten. Mm. Ja, vær så god. Ja, altså, der har jo Sandberg et poeng som jeg tror vi er flere som deler på Stortinget, at NOKUTs rolle i kvalitetsarbeidet blir jo viktigere jo mer man legger vekt på autonomien og styrer mer i det store og mindre i det små. Mm. Så det er klart, nå registrerer jeg jo at en av de målrettede kuttene fra Arbeiderpartiet var NOKUT i sitt alternative statsbudsjett. Men vel, det kan jo Sandberg svare på selvfølgelig. For oss er det i hvert fall viktig når vi har gjort det vi har gjort på direktoratsiden. Det har vært å få nettopp enklere styring i sektoren, mindre byråkrati, lettere kommandolinje, holdt jeg på å si. Og der på en måte kode
først og fremst skal være den politiske styringen, og så kan den ordinære dagligdags regelstyringen være mer i direktoratet, ikke sant? Det er jo det måten vi styrer Norge på, og som jeg synes det er egentlig en ganske god ansvarsdeling. Og jeg tror jo at når det har fått satt seg litt, for det er jo litt ferskt ennå, da må man kunne trygt si, så er i hvert fall et håp om at vi skal slippe mye ut av dette dobbeltarbeidet, sant, som sektoren har pekt på, og som vil føre til at vi får enda bedre resultater i tiden fremover. Det er jo veldig kjedelig når vi er veldig enige, da. Og det er jo den naturlige konsekvensen av en tillitsreform, må jo nettopp være at man da styrker kontrolløren, og at det er den måten man sørger for at kvaliteten holder mål da, i høyere utdanning i stedet for, og det har jo blitt sagt tidligere, ikke sant? Hvis vi skal slutte med å målstyre og resultatstyre, og veldig inn på institusjonene og utdanningsprogram, og så videre, så må jo det være NOKUT vi bruker i stedet for. Og det er jo den naturlige konsekvensen, og det er litt, ja, vi er jo alle enige, så dette må vi få til da, tenker jeg. Det er jo ingenting som står i veien da, tydeligvis. Det er kanskje litt kjedelig når dere er enige, ja. Men det er betryggende for noen av oss i hvert fall. Vær så god. Ja, men tilbake til direktoratene sin rolle da, fordi at jeg mener fortsatt at man burde hatt en gjennomgående diskusjon, og det gjør man ikke i den styringsmeldingen til regjeringen. Det bare slår man fast at man har ryddet, man har etablert et annet direktorat, og nå er liksom problemet løst. Men det er sånn som Åse Gornitska på Universitetet i Oslo har sagt, at det er faktisk etablert et betydelig styringsnivå her, som vil ha konsekvenser for sektoren. Så det her mener jeg noe som vi er nødt til å både diskutere grundigere og så følge opp i tida som kommer. Vær så god, viserektor på Universitetet i Oslo. Jo, nei, men jeg har lyst til å følge opp den, fordi jeg har lyst til å komme med et konstruktivt bidrag til hvordan kunne dette se ut. Når man snakker om dette, så hører vi gjerne om sånne konsepter som New Public Management og den type ting. Og det er jo egentlig gårsdagens nyheter. Vi er jo ikke i den tiden lenger. Vi er egentlig i en sånn poststyringsfase. Det er ikke slik at vi har sluttet med planlegging og så gått over til resultatstyring. Nei, vi gjør alt. Ikke sant? Det er bare det at når planene kalles noe annet, nå heter det strategier. Så vi har både planstyring, og så har vi det man kan kalle prosessstyring, ikke sant? Hvor NOKUT er inne og gjør en jobb med sine ting, og så har vi resultatstyring i tillegg, gjerne gjennom finansieringssystemet. Så og jeg er helt enig i at ja, men det løser egentlig ingenting at han har sagt ordner litt på direktoratstrukturen, fordi at det er et eller annet med den overordnede tenkingen om hva slags styring er det vi egentlig ønsker. Og jeg tror at vi i sektoren, vi blir litt frustrert fordi at vi blir utsatt for veldig mange forskjellige styringsparadigmer på en gang. Og hvis man mener noe med tillitsreformen, så tenker jeg at der er det faktisk en måte å rydde litt i den her, ja, men da bør vi kanskje dempe litt planene, da bør vi legge litt mer vekt på dialog, og da vil på en måte også resultatbiten måtte være avhengig av hva slags dialog vi har ført. Så det er et eller annet med at jeg føler at det er behov for å rydde litt i styringstenkningen i sektoren i Norge. Dere politikere skal få svare, men det er både Forskerforbundet og NSO brenner inne med kommentar, så jeg gir begge ordet. Jeg er helt enig i det som pekes på her, at vi gjør alt, og det volymet har jo bare økt og økt, og det vil jeg gjerne knytte opp til utspillet som kom i forhold til finansiering fra Høyres representant her, fordi han pekte på og brukte vel ordet som formidabel på midlene som går til sektoren, økning. Og det er jeg ikke enig i. Fordi at vi ser de siste årene, så ser vi at ja, det har vært en mindre økning, men vi ser at det er jo ikke en like stor økning som i statsbudsjettet for øvrig. Så det er ett element av det, og det andre elementet oppi det hele er jo når vi ser på utviklingen av studieplasser, for eksempel, så ble det i 2020 tilbudt 60% flere studieplasser enn i 2009, og i samme periode så økte antall årsverk bare med 24%. Det sier litt om hvor hardt de som står i dette må jobbe. Og i samme periode så har man jo da også kjørt ABE-kuttene, som har akkumulert til 1,5 milliarder
fra universitet og høyskolesektoren. Og da stusser jeg jo litt over at du presenterer den ABE-kuttene som tillit, fordi man har tillit til hvordan sektoren selv skal kutte dette. Altså jeg ser det jo som motsatt, at man trekker tilbake en sum penger fra et stort handlingsrom som institusjonene trenger, og som de vet hvordan de skal løse selv. Så trekker man tilbake en sum penger, og det som gjør er jo helt riktig at mye av det sluses tilbake igjen til sektoren, men det sluses tilbake i konkrete bestillinger på politiske mål, og det sluses tilbake på konkurransebaserte midler. Og det betyr for eksempel at heving av undervisningskvaliteten, det betyr at undervisningsmiljøene må konkurrere om å få de midlene, og det betyr at bare de største og de dyktigste miljøene er de som når fram. Alle bruker tid på den konkurransen, masse tid tapes på de som ikke når fram, og så betyr det jo også at kvaliteten, bredden blir skadelidende, for det er bare de som vinner konkurransen som får mulighet til den kvalitetshevingen. Så bildet er jo litt mer kompleks, tenker jeg da. Mm. Du først, og så skal dere få. Ja, jo, altså, det egentlig for å gå et stykke tilbake, altså, det Arbeiderpartiet sier om at liksom desentralisert utdanning, altså, enten vi snakker om desentralisert eller digital, poenget er at man skal kunne følge utdanning et sted du ikke er i dag. At kvaliteten skal ikke gå ned, det er kjempeviktig. Og den, ikke sant, når man sier sånne ting, så må man se på helheten, og det er jo det vi snakker om her, helheten i styringen og finansieringen av den. Når ikke kvaliteten skal gå ned, så må det følge med støtte. Når man skal ha to-sensor, så må det følge med støtte. Man må ha mulighet til å faktisk finansiere de tiltakene man gjør, samtidig som man gir den autonomien. Og for oss da, som representerer studentene, og skal se helhetstanken, hva er de tiltakene og den styring som skjer, hva er konsekvenser det får for studentene, så tenker vi på studentvelferden. Hva skjer i det man skal ha utdanning alle andre steder enn det man allerede har i dag, for å kunne ha sikker på at man får et sted å bo, at man får de velferdstjenestene som for eksempel Samskipnaden gir for øvrig med psykisk helsetilbud. Og, altså, det er mer enn bare utdanningsplasser som må følge med de tiltakene eller de endringene man gjør, den måten man styrer på. Altså, det er bare det er viktig å få den helheten, og det er jo det vi er her for å snakke om, og tenker jeg, og liksom, passe på at det ikke går utover kvaliteten også. Mm. Du først, og så. Ja, nei, det er ingen tvil om at det sies mye fornuftig her. Det som jeg tror er viktig når man skal løfte blikket, det er å erkjenne at dette er en sektor som har vært satset på, som i netto har en påplussning på, jeg tror, 15-16 milliarder, som jeg tar litt fra hofta her nå, men jeg mener jeg husker det var tallet. Så det er klart at det har vært en betydelig økonomisk vekst i disse årene. Det står jeg fast ved, og så skjønner jeg også at innenfor de rammen vil oppleves litt ulikt da, fra alt etter hvor man står. Men det viktigste for oss som samfunn og fra regjering og stortingssida er jo at dette er et område som er viktig for Norge å satse på, fordi det handler om å ruste oss for fremtiden. Sant? Det handler om å forske mer, det handler om å utdanne kloke hoder til å ta oss inn i den nye fremtiden, og det mener jeg at vi har greid på en ganske god måte. Og så er det jo en prosess da, som flere har vært med på her, det er litt sånn dynamisk, sant? Det er jo ingen tvil om at, uten å tråkke noen på føttene, at UH-sektoren er jo kanskje litt konservativ på enkelte områder, sånn at det at vi fra samfunnets side har litt ambisjoner på digitalisering, på det å ta i bruk ny teknologi for å få til distribusjon av den kvaliteten som man faktisk besitter til hele landet. Ja, det er ting som vi har som strategier fra regjeringen og fra Stortingets side, og som er mye av debatten som foregår i Stortingssalen. Men det må jo skilles mellom nasjonale strategier og tildelingsbrev, og disse utviklingsavtalene man gjør. Fordi det er jo tross alt tildelingsbrevene som er de formelle brevene til sektor. Og så skjønner jeg jo at sektor også leser strategiene og følger mye ut av det som står der, og det er bra. Og det er jo hele intensjonen. Men det er bare liksom viktig at vi ser det helhetlige bildet, og at vi skiller mellom disse ulike dokumentene, sånn at det ikke... Ja, vi tror feil da. For det er en ting å ha ambisjoner, en annen ting å bli styrt. Ja, jeg kan berolige NSO med at Arbeiderpartiet har veldig sånn helhetlig og solid kunnskapspolitisk plattform. Vi har jobbet mye med det her. Jeg har ledet et utvalg der jeg har brukt folk fra ulike målgrupper i sektoren for å gi innspill. Hva er de største utfordringene? Hvordan kan vi løse det? Fått inn i programmet. Og når det gjelder helhet og finansiering, så foreslo vi i forbindelse med at det kom en masse melding, styringsmelding, ny UH-lov og så videre, at det skulle komme et forslag fra regjeringen til ny finansieringsmodell i den sammenheng, sånn at man kunne diskutere det her i sammenheng og se
se hvordan har vi, får vi til en finansiering som best fremmer det brede samfunnsoppdraget som institusjonene har. Og det skal jo aldri være sånn at det at man satser på desentralisert utdanning skal gå utover studentvelferden. Det kan jeg understreke, det vil aldri Arbeiderpartiet gå med på. Og så jo dette her en sektor som står overfor veldig mange ulike forventninger og krav, og sånn vil det være. Og det er element av New Public Management også, Bjørn. Vi har avvist forslag om å gjøre universitetene til, altså ideen om universitetene som et foretak. Vi har avvist, Arbeiderpartiet har avvist det her at man skal sette ut eiendomsforvaltninger, sant? Altså, i stedet for at universitetene selv styrer over egen eiendom, så skal det settes ut til Statsbygg. Så det er element av ulike typer av styring underveis, og det synes jeg tilsier at tillitsreform er en god løsning. Gi institusjonene tillit, gi de faglige ansatte og de administrativt ansatte tillit, og gi sektoren bedre økonomisk handlingsrom. Så får du også flere som ønsker å bli forskere, og så får du bedre kvalitet, og så får du i det hele tatt en mye bedre høyere utdanning og forskning, som stemmer Arbeiderpartiet. Nei, da. Jeg følte at jeg pratet veldig. Men jeg tror det er behov for en tillitsreform, akkurat på grunn av de utfordringene som vi diskuterer her i dag. Du skal få lov til å kommentere det. Bare, det blir morsomt å se hvordan dette nå kommer til å spille ut, men jeg er faktisk litt urolig nå som alle snakker om at nå skal vi reformere finansieringssystemet, og nå skal vi få noe som er liksom bredt og inkluderer alt. Min store frykt da er at den bredden og det at vi skal inkludere alt, det gjør at vi bare kommer til å få nye typer resultatmål. På klima, på arbeidsrelevans, eller hva man nå måtte tenke på. Og hvis man mener noe med tilliten, så tenker jeg at den rammestyringen, det at man faktisk har et budsjett som man kan fordele internt på institusjonen etter hva vår profil og våre ambisjoner er. Og vi vil gjerne ha politisk styring. Det er ikke sånn at vi ikke synes at politikerne skal styre høyere utdanning. Men det er et eller annet med at målstyring, grunnen til at målstyring ofte har vist seg å være problematisk, det er jo at de som definerer målene ikke alltid er veldig tydelige på hva de mener. Så det er noe her med å, jeg tenker at igjen, hvis jeg skal komme en utfordring til det politiske, gi oss gjerne utfordringer, men det hadde vært veldig fint hvis man også kunne ha en litt sånn konsistens i de ambisjoner man har da, på sikt. Det vi merker, det er jamfør denne våren, det blir veldig mange strategier, og ja, skal vi ta dem alvorlig, skal vi ikke ta dem alvorlig hvis det er tildelingsbrevet som og det er jeg helt enig i, det er det som er det formelle styringsdokumentet, men hvis det er det der snakk om, hvorfor får vi så mange strategier på for eksempel digitalisering eller på desentralisering? Så det er noe med her, og jeg skjønner, politikernes jobb er å styre. Så det er jo flott at man har ambisiøse politikere, så det er bare, jeg er bare oppmodet til liksom måtehold og fokus også fra politisk hold. Da. Replikk på deg, og så skal... Ja, bare replikk. Understrek at jeg sa ikke inkludere alt i en finansieringsmodell. Jeg sa fremme institusjonene sitt brede samfunnsoppdrag. Det er to veldig forskjellige ting. Det kan også bety også å sette institusjonene i stand til å levere på de liksom helt betimelige forventningene som hele nasjonen har til universitetet og høyskoler. Ja, nei, det er jo interessant å høre på Sandberg, men det er klart vi har vel alle frist i minne om at vi hadde en debatt i Stortinget om arbeidslivsrelevans som en komponenter, og det var brukt ordet det, sånn, komponenter i finansieringssystemet. Så helt sannferdig er jo ikke helt denne debatten da, tenker jeg. Fordi når man begynner å sette ting litt klarere på spissen, så skal det altså styres på hvor man skal ha studiesteder. Det skal kuttes målrettet uten å involvere sektor, men gjøres bare i Stortinget. Man skal sette inn komponenter i finansieringssystemet som legger mer føringer. Og man maser på at regjeringen ikke er enda tydeligere på en del av disse digitale strategiene og forplikter sektor mer. Så liksom, jeg bare håper at alle får med seg det som jobber i sektor. Og så tenker jeg jo at
Vi har en jobb å gjøre på å skape mer autonomi. For vår del så er det viktig at man fremover, spesielt etter endring av gradsforskriften, kanskje tenker på finansieringssystemet for å gi enda større grad autonomi. Det ikke sikkert at vi skal ha disse finansieringskategoriene. Kanskje man skal gjøre noe der for å skape enda større rom for fleksibilitet, sånn at du ikke får et jag etter hele tiden av disse finansieringskategoriene, men at man heller kan tenke på kvalitet og utvikling i sektor. Det er jo ting som vi jobber med. Det handler jo egentlig om å da gå andre veien i stedet for det som jeg opplever har vært opposisjonsjag i Stortinget. Ja, det er mange ting å ta. Altså, hvis vi tar diskusjonen rundt strukturreform også, så har vi, jeg har fått gjengitt i dag også, at strukturreformen var en påtvunget fusjon for mange, og det er mange som opplevde at de gikk inn i den, og at resultatene ble annerledes enn hva de ønsket. Så det er ikke rart at det har skapt reaksjoner både lokalt på studiestedene, men også på et politisk nivå. Og så kan man selvfølgelig ta diskusjonen om hvor mye man skal styre rundt det, men å late som at det ikke lå noen på en måte spennende i det utgangspunktet, og at det er litt så enkelt som du fremstiller, synes jeg blir en forenkling av debatten. Men på frykten for tillitsreform og omlegging av hele systemet, så ligger jo det i tillitsformens natur at sektoren skal være godt involvert i hele prosessen. At hvis man skal få til en omlegging av sektoren der resultatet er mer autonomi, mindre målstyring, så må jo også aktørene i sektoren være en stor del av den prosessen, og være de som får lov til å definere også hvordan dette systemet skal se ut. Og det er jo derfor jeg tenker at det er viktig at politikerne også lytter til de tilbakemeldingene vi får her, for jeg opplever jo at tilbakemeldingene er ganske unison på hvordan man opplever det i sektoren, med at problembeskrivelsen er likt for de aller fleste, hva de ønsker er likt for de aller fleste, mens politikerne ikke klarer å levere på det, for det vi har står jo litt i spagat mellom ulike samfunnsbehov og interessegrupper og folk som har sine gode ambisjoner, mens det der jeg tenker det er viktig at vi klarer å både stå i det politiske presset, vise den tilliten og sørge for at det leder vei til en ny struktur der vi gir mer faglig autonomi, der vi gir mer selvstyret til institusjonene, til sektoren, og det vil til syvende og sist øke også kvaliteten og tilliten i samfunnet som sådan. Takk, vi går snart inn for landing, vi er på overtid, men det er noen som brenner inne med en siste kommentar, så Forskerforbundet, og hvis dere andre har noe dere ønsker å si avslutningsvis, skal dere få lov til det. Jeg synes det har vært sagt veldig mye klokt om tillit og tillitsreform her i dag. Og så er jeg også bekymret over at jeg hører et ja, men. Jeg hører at ja, tillit er viktig, men når det kommer ned til den politiske styringen, så hører jeg også en holdning om at politikerne må ta ansvar. Og en skal bare mentalitet. Og det er jo helt riktig at vi skal ha politisk styring, det skulle jo bare mangle. Men det er noe med den distansjonen, og det å gi tillit til at sektoren selv kan løse mange av disse oppgaver, også når det gjelder budsjettet. Og det bekymrer meg fordi jeg også hører det kastes inn litt sånn sleivete om at dette er en konservativ sektor. Derfor er det viktig at man går inn. Altså den type beskrivelse av den mest omstillingsdyktige sektoren som vi har i norsk samfunn. Se hva som har skjedd i denne pandemien. Over natta så klarte man å snu seg rundt og gi et heldigitalt tilbud til studentene så de ikke ble skadelidende. Det har kostet utrolig mye fra de ansatte. Over 70% har fått endret arbeidstiden sin, bare 10% har fått betalt for det. Så dette har vært en gigantisk dugnad. Og fortsatt så hører man da en sånn undertone med at det er en konservativ sektor, så her må vi nok være inne og styre en del i pengesekken. Så det er en bekymring jeg tar med meg, og samtidig synes jeg det er flott at NOKUT har satt denne debatten på kartet, og at det har kommet opp så mange gode tanker og gode innspill i løpet av dagen. Takk. Vær så god. Her blir det jo sagt kjempe mye bra, på alle mulige måter. Så tenkte jeg å skyte inn et siste forslag om at et
noe vi NSO mener vil ha vært et stor kvalitetsøkning, som ingen av institusjonene kommer til å legge seg opp I at det en styring. Det jo å øke studiestøtten. Det 250 000 studenter der ute som gjerne skulle brukt mer tid på å studere. Og ja, det tror jeg alle institusjonene kunne vært ganske enige med at det hadde vært positivt. Yes. Hvis dette en sånn der ønskeliste, så vil jeg gjerne kaste meg på. Autonomidebatten synes jeg kjempeviktig. Alle her for autonomi. Og så ser vi på en måte at uansett regjering så får vi en del uheldige innslag hvor vi tilsynelatende har autonomi på universitetet, men hvor på en måte man har ny lovgivning som går inn og styrer en del av det vi skal gjøre. Vi har kvalitetssystem, to sensorer, vi har kun to, vi kan velge kun mellom to ordninger når det gjelder intern styring, valgt og ansatt ledelse. Jeg mener at det en fullstendig avsporing. Hvis man har tillit til sektoren, så skulle man sagt at ja, men sektoren, universitetene skal et styre, styre bestemmer intern organisering. Og da kunne man finne den styringsformen som var tilpasset akkurat det universitetet. Så jeg savner litt den der, for vi ser på en måte at veldig mye, ja, vi har formell autonomi, og så styres vi på en del regler, på en del utvalg vi må ha, og på en del systemer vi må ha, og så videre. Og så mener man noe med autonomi, så det der jeg savner litt større frihetsgrader. Kristin Vinje. Ja, jeg vil bare da avslutte debatten ved å takke for veldig spennende innspill og ideer, og så siden det ble en slags ønskeliste, da, så vil jeg jo bare si til politikerne spesielt at dere må ta vare på NOKUT fremover. Vi I en omstilling, og det et nytt direktorat på gang, og vi veldig opptatt av kvalitet selvfølgelig, og mener selv vi har en viktig jobb å gjøre, så da håper jeg på godt samarbeid, og at politikerne også ser verdien av å ha et sterkt NOKUT fremover. Det mitt ønske. Takk til alle som har deltatt I debatten, dere som kom til Kulturhuset, og dette frokostmøtet legges ut I opptak, og vi skal sørge for at det blir spredt til universiteter og høyskoler, slik at ansatte og studenter kan få I hvert fall sett det I etterkant. Neste NOKUT frokost, det lansering av studiebarometeret for fagskolestudenter 21. september, og forhåpentligvis I alle kanaler. Takk for I dag, og lykke til videre I valgkampen, og ha en flott dag til alle sammen.